stolte bandmedlemmer som ankom gamle Losjen I Oslo for å bli slått til riddere. Etter 30 år I musikkbransjen mottok Morten Harket, Magne Furholmen og Paul Wachter Savoy St. Olavs orden av første klasse under en høytidlig seremoni. I dag. Jeg har ingen kommentarer. Og på vegne av Majestet Kongen så det en ære for meg å dekorere Morten Harket, Magne Furholmen og Paul Wachter Savoy til ridder første klasse av den kongelige norske St. Olavs orden. Bandet var ordknappe, men Harket hadde noen velvalgte ord til publikum. Da på Magne og jeg satte kursen mot England, hadde vi store planer. Men vi så ikke for oss at vi 30 år senere skulle hit til Losjen for å slås til riddere. Vi måtte ut av Norge for å bli aha. Hvis det skal være noen grunn til å gi oss utmerkelse her I dag, så må det være denne. Vi har gått fast ved det vi tror på. Sammen og hver for oss. Gratulerer med dagen, gutter.